altså start jenter 13 år. Og det fire runder som skal gåes. Der var det en passering her, det to runder, og siste runde, den gikk på 39 blank. Og det ser fortsatt ut for oss her som der løper 103 Elin Solberg fra serie som leder. Det begynner å samle seg feltet her, det tre løpere som ligger nok så likt her, og kommer en som ikke var. Det var en ny målplassering. Den siste runden her gikk på 40,9. Og med fortsatt Solberg i teten. Vi har en løper 102 her, ligger på tredjeplass. Det er... Vi har en løper, en gul løper siden der. Det er løper nummer 104. Fra Geitrud, som er på oppgangslinjen her. Men fortsatt er det løper 103 Elin Solberg i tet, og hun vant.